Hei, jeg heter Tor Arne Slettmoen og er regiondirektør i Topix Norsvin International for region Nord- og Østeuropa. Topix Norsvin International er et selskap som eies av Norsvin Norge og Topix Holland. Begge de to er jo samvirkebedrifter. Det er klart samhandlingen med Norsvin for oss i Norge er veldig viktig. Bærebjelken i det vi selger er jo avl og genetisk framgang. Og Norge er ett av to viktige bein for oss når det gjelder avlsarbeid. I denne regionen min så er det flere datterselskaper, heleid av Topix Norsvin. Og det er klart, da kan det være alt fra styrearbeid til coaching av daglige ledere rundt omkring i disse markedene, til coaching av selgere, til messedeltakelse. Så arbeidsoppgavene er mange, men til slutt så er det jo ansvarlig for resultatet økonomisk og faglig i regionen din. Og det spennende her er jo alle folka som er involvert. Vi er i sum i Topix Norsvin, 700 ansatte. Og det å jobbe med folk, utvikle business, få fornøyde kunder, det er det som er drivkraften. Det er det som er utfordringen. Det er det som gjør det moro. Så det er et kjempespennende selskap å jobbe i.